verdifullt. Jeg skal opp her, ja. Alligator! Oh shit! Oh shit, det er alligator her! What the fuck? Holy shit! Hvem hadde trodd det? Det er en inngang her. Oi, hvor i faen du kom ifra? Nå tar du fyr på hele dritten her da. Idiot. Men vanskelig var det nå ikke, så lett. En bjørn. En bjørn. Ok, vi gjør det på den gamle, gode, gamle måten. Eller vi gjør det på en annen måte. Vi gjør sånn. Bort av bjørn. Ok, bjørn. Ok, hjelp meg! Hjelp meg! Åh, shit! Shit, dere er jo ikke en dritt, dere sug! Fy faen, dere sug! Tøl med! What the fuck? What the fuck? Er det dingoer? Se at det dingoer. Det dingoer! Åh, nice! De trenger jeg. Du trodde du skulle kjøre på meg, ja. Da trodde du feil. Fuck you, bear. Disgusting. Nei. Det var ingen her. Nice. Boom. Machete, en sånn har jeg. Det er kult. Ok, hva vi har? En grotte der, som så veldig skummel ut. Vi har flystøff der, kult. Og så har vi et alter på toppen av fjellet, kult. Og vi skal... hit et. Stort rødt punkt mett på her vi ikke har tatt. Lol, hvorfor ikke? Nå hadde det vært jævlig digg å bare sløppe ned granater, liksom. Nei, faen! Jeg er ikke så flink med det der, jeg. Nei. Og det der. Sug litt like kukke det der som alt annet. Ok, det var en stor base, skal jeg fortelle.
Men hvor stor er den egentlig? Faen, dingoer. Var det ikke så mange vakter, eller? Pussis. Det var en jævlig god idé, da. Men faen det, da. Fuck you, doggy. Helvetes dingo. Ok, takk, dere redder meg faktisk. Shhh, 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 shhh. Ok, det var hør der. Nice. Det var det jeg hoppet på. Ikke så med... Det er nice. Det akter veldig drit når. Og så er det faen med på tide å si BOOM! BOOM! Eksplosjoner! Hva faen, den sugde jo. Ok. Det var rått. Det var kult. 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 Men nå er det braket av valsen, da. Ja, ja. Noen ting må man jo bare brak. Oh my god. Jeg liker disse bil. Gjett om jeg skal kjøre det etterpå. Ok, det her er digg. Nå har jeg skikkelig bil i hvert fall. Hvor vi skal? Vi stekker en tur til denne byen der. Begynner vel han å skyte på meg? Nei. Nei, det gjorde han ikke. Oi, dæven, den var rask. Oi, inn i helvete, den var rask. Nice! Ok. Operasjonen prøver å komme oss ut. Får ikke lov å ha våpen en gang. Ja, men helvete da! Nå setter jeg noe i hvert fall fast, da. Imellom to trær, ja. Kødde du! What the fuck? Jeg sitter fast! Få meg ut herfra, få meg ut herfra. Vent ikke det her. Men bare sjekk. I grotte. Kult. I grotte. Fylt av døde folk og en oksidings. Oh, peng. De glinsa veldig mye for å være i grotte. Mitt peng. Er det en offring eller noe sånt? Hva da faen? Hva faen dere holdt med? Alt for lenge i armen. Ok, du er en forbannet kuk.
to alarmer, ja. Nydelig. Og de er så, så, så blokkert begge, liksom. Vi har sett noe hvis jeg prøver å komme inn. Du var alt for langt unna den for å bli skadet. Han døde av faen meg. Han døde ikke, faen. Fyrt i hvert fall. Yes, I lost him. Help me find him. Huh? Banna hunden. Da tar jeg fyr på deg selv, ja. Alarmen fungerer ikke. Bra. Det er bra, det er bra. Dette går jo som faen. Alarmen er ødelagt. Sorry, altså. Der er du død. Og der er... Jeg vet det var 1-4-1 da, men han var tydeligvis ikke noe å bry seg om. Easy peasy. Lemon queasy. Boom. Å faen. Å faen. Å jævlig. Ok, jeg stekker av. Jeg skal faen ikke være i nærheten av den der dyre der. Fuck you. Der var jeg litt for rask.